Hallo, Miriam og Espen. Hei. Hvordan er sangformen? Den er ganske bra. Jeg tror det er bra. Hvor lenge har dere sunget sammen? Vi har sunget sammen i 12 år. Ja. Sånt, ja. Men hvordan er det der å kombinere musikkliv og foreldreliv? Det er jo utfordrende, selvfølgelig, for det er mye mer logistikk som skal på plass. Og så er det det å føle at du har god tid til barna dine, i tillegg til vi har jo jobb også. Men synger du også, eller? Nei, det kommer det, vet du. Det kommer helt sikkert. Nå er jo våre mentorer vant til at det er én stemme som dukker opp, som de skal forholde seg til. Plutselig får de to. Hvordan tror du de vil oppleve det? Han begynner ut da, alene. Tenker jeg håper ikke alle fire har snudd seg da, så ser de på meg og lurer på, hva er hun da? Det kan fort skje. Ja, sa han i all beskjedenhet. Om en hadde snudd seg og gitt inntrykk av dette, verdsetter jeg dette like. Det ville vært skikkelig, skikkelig deilig. Ser du det? Ja. Ja. Hvem er det som er der? Mamma og pappa. Ja, akkurat de synger da. Ja. Nå må vi heie på dem da. I used to rule the world. She's the prize when I gave the world. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to roam. Hold on, man! Yeah! I used to roll the dice. Feel the fear when I end up his eyes. The sun has the crown of good sin. Nå snur de seg alle Hei, hva heter dere? Jeg heter Miriam. Espen. Og sammen er vi Kristiania. Jeg klarte ikke å høre at det var to før jeg snudde meg. Det ble tydeligere etter hvert, men samklangen mellom den hese, litt sånn lukka stemmen din, og den veldig tydelige stemmen din på toppen, det var veldig fint. Superfint. Veldig glad for at dere er med videre, og veldig lyst til å jobbe med dere. Tusen takk. Først og fremst måtte jeg snu meg, for jeg satt og hørte. Så tenkte jeg, hei, det her må være verdens kuleste schizofrene person. Nei, det her var jævla stilig. Rett og slett. Det var jævla stilig. Tusen takk. Dere er sånn der med forkledd råkule. Og jeg digger kombinasjonen av stemmene deres, og det skal bli utrolig spennende at dere er med og kan nå ut til flere av de som kommer til å elske dere og komme på konsertene deres. Så det er utrolig gøy, altså. Takk, takk. Jeg elsker å høre den sangen. Jeg synes den er så fin. Jeg håper dere har tid forresten, for nå kommer foredrag.
Og jeg måtte trykke, for jeg måtte se om det faktisk var tilfellet at det var to stykker. Det var det jo. Jeg synes det var utrolig kult å høre to stemmer som gikk veldig godt sammen. Og fin lyd i gitaren min hadde også. Tusen takk. Bare før vi fortsetter, kan jeg bare lure på noe. Nå som dere er en duo. Har dere bestemt dere på forhånd, eller hvordan velger dere hvis dere er to stykker? Kan vi konferere bittelitt? Ja. Eller kan jeg fortelle her hvordan det blir? Ja. Jeg er litt skeptisk til en dialekt. Hva ser du ut av? En sånn dialektsympati her, så jeg føler det. Lurer du på hvem Christiania velger? Se oss etter nyhetene, været og sporten. Vi ses 21.40. Og da får du også se mer av...